Hei sånn sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode her med meg i dag. I dag så tenkte jeg at vi skulle gjøre en liten fix-up på, dere hører kanskje i bakgrunnen hvem jeg snakker om. Det altså Vlad vi skal fikse på i dag. Så det jeg tenker i hvert fall aller først at vi må fikse noe med, altså se på det her. Altså, really. I den challengen her så later vi som at vi bruker da kosmetiske inngrep for å da fikse på problemene til Vlad. Altså, han har jo en veldig spiss nese, først og fremst. Så den starter vi da med å få fikse her. Åh, Jesus Christ, den der nesa der. Jeg klarer ikke å jobbe med den. Men han er jo litt bedre nå enn den var, men den har litt noen rar form. Så det jeg kanskje tenker at vi... Hva? Åh, herregud, stakkars Vlad. Åh, herregud. Han ser ut som han der Tyrion fra Game of Thrones. Nei, du, herregud, vi må starte med å fikse haka hans. Åh. Glad! Åh, herregud, hva har jeg begitt meg ut på? Herregud, herregud. Jeg vil på en måte heve den delen her, sånn at han ikke får den der strenge looken, men når jeg drar opp der, så drar jeg bare opp hele greia. Der da! Dette ble jo mye bedre med en eneste gang. Så det jeg ser på meg da er at det her er jo da Vlad før han ble hvit og ekkel. Altså han er jo det. Altså det er noe med den der, når han går rundt sånn og sånn og at han er helt hvit og sånn helt der i huden. Så han er så smått ekkel. Han ble jo egentlig veldig kjekk når han har fikset på han her, og han har nå fått litt farge i seg og alt. Så det jeg da tenker er at vi kjører på den stilen som han har preparert, den der litt sånn gamledagse stilen, men kanskje oppdaterer klærne hans bittelitt.
Hva tenker dere? Jeg synes ikke jeg ville at ble så veldig ille når vi fikk fiksa litt på han og ga han litt farger på klærne og alt sånt. Så jeg synes han plutselig ble... Altså, jeg kunne gjerne spilt med Vlad her nå. Men hva tenker dere? Legg gjerne igjen hva dere tenker i kommentarfeltet under her. Og legg gjerne igjen en tommel opp hvis du vil at jeg skal fortsette med flere sånne gjøre-om-videoer. Jeg må prøve å finne på et bedre navn på det der. Men i hvert fall, lage flere sånne fix-up-videoer der jeg da fikser da på kjente townies. Ikke glem å subscribe meg, da blir jeg veldig glad hvis du gjør det. Men da vil jeg uansett få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!